Ja, vi skal nå ta oss og se litt på oppstilt matematikk. Det første vi starter med pluss. Da kan vi ha, la oss si, tre siffra tall her. 323 pluss 256 pluss 189. Prøv å finne ut hva svaret blir. Og det vi gjør da, det er å sette tallene opp under hverandre, sånn at enerne kommer under enerne, tierne kommer under tierne, og hundrerne kommer under hundrerne. Gjør det her da. 3, 2, 3. 256 og 189. Så setter vi en pluss foran der. Så bruker vi linjalen og så lager en strek under regnestykket. Sånn. Når det er pluss, så starter vi bakerst og plusser sammen enerne her. 3 pluss 6 blir 9. 9 pluss 9 blir 18. Og 18, det er jo så stort at vi kan ikke skrive det bare i den ene ruta her nede. Så det vi gjør da med det tallet 18, det er at vi skriver 8-tallet her. Og så skriver vi et 1-tall her oppe. For det er liksom en tier for mye. Så når svaret på de her regnestykkene under hverandre med tallene blir mer enn 9, altså 10 eller mer, så setter vi tierne over tallrekka foran, så tallrekka henger til venstre. Så begynner vi å plusse sammen de her tallene igjen. 1 pluss 2 blir 3, pluss 5 blir 8, pluss 8 blir 16. Og med tallet 16 setter vi 6-tallet her, og så setter vi 1-tallet her oppe. Så vi gjør akkurat det samme med de tallene som vi har gjort med de tallene. Hvis vi får et større svar enn 9, så setter vi enerne her, og de tierne vi får her oppe, som et minnetall. Det kalles for minnetall vi har. Men det er på en måte en tierovergang, fordi det er tierne vi fører opp på tallet foran, altså tallet til venstre for de vi har plusset sammen. Så tar vi og plusser sammen de her. 1 pluss 3 blir 4. 5, 6, 7. Svaret vi får er 768. Setter vi en strek under det. Og så fører vi det tallet her opp hit. Og skriver det her. 768. Og så setter vi to streker under det er svaret. Sånn som det her. Så for å være sikker på at vi har regnet riktig, så kan vi sjekke med kalkulatoren. Så vi skrur den på da. Får vi opp en null der. 3, 2, 3 pluss 256 pluss 189 er lik 768. Så vi har regnet riktig. Ok. Vi kan ta et stykke til der vi ikke bare har tre siffra tall. Vi holder oss fortsatt til tall som er uten komma. Nå skal vi plusse sammen noen tall som ikke har samme antall siffra i seg. Så vi kan ta 23 pluss 1256 pluss 829. Så kan vi ta en til pluss 25. Er lik. Det blir litt liten plass å skrive svaret her, for det blir nok mer enn 1000. Men jeg skal ikke bry oss så mye om det. Det første vi gjør er å skrive 23 opp. 2, 3,
Og så skal 1256 stå under det, sånn at 6-tallet står under 3-tallet. Så vi må ha enere under enere, tiere under tiere, så vi får 56 her, og så 12 sånn. Og så skal vi skrive 829, og det er jo de tre siffrene her. Og til slutt 25, som han er sånn. Tar vi frem linjalen og setter en strek under det. Og så en pluss foran det siste tallet. Så begynner vi som sist med å plusse sammen enerne som står bakerst. 3 pluss 6 blir 9, pluss 9 blir 18, pluss 5 blir 23. Så vi skriver et 3-tall her, og et 2-tall oppe som minnetall her. 2 pluss 2 blir 4, pluss 5 blir 9, 10, 11, 12, 13. Skriv 3-tall her, og et 1-tall her oppe. 1 pluss 2 blir 3, pluss 8 blir 11. Så da setter vi 1-tallet i 11 der, og så 10-en i 11 setter vi her. 1 pluss 1 blir 2. Svaret blir da 2133. Vi setter to streker under den også. Nå ble det litt liten plass her, så jeg skriver bare svaret under her. 2133. Og så to streker under. Og så for å være sikker på at vi har regnet riktig igjen, så bruker vi en kalkulator her. 23 pluss 1, 2, 5, 6 pluss 8, 29 pluss 25 er lik 2133. Så det var altså riktig det også. Til nå så har vi bare plusset hele tall, altså tall uten komma. Hva skjer når vi må plusse, og det er komma i tallet? Ja, det skal vi prøve på neste side her. Først kan vi plusse sammen tre tall der alle har bare har to siffra bak komma. Så kan vi ta 32,28 pluss 25,31 pluss 18,92. Nå setter jeg lik her nede. Jeg får ikke plass. Det blir for stor plass brukt på de her tallene. Ikke med brukte hele ruta på komma, men ikke så nøye. Nå skal vi sette her opp under hverandre, og da skal kommaen stå under komma i alle tallene. Så først skriver vi opp 32,28, så skal kommaen i 25,31, den skal stå her, 31 der, og 25 foran komma. Og til slutt 18,92, 18 foran komma, og 92 bak komma. Det står pluss foran hele greia. Så vi en strek under med linjalen. Så likedan som i sted, så starter vi aller bakerst når vi plusser sammen. Vi starter ikke på enerne nå, vi starter på det bakerste desimaltallet, altså det bakerste av tallene bak komma. 8 pluss 1 blir 9, pluss 2 blir 11. Et tall i 11 her, 10 i 11 skal dit opp. 1 pluss 2 blir 3, pluss 3 blir 6, pluss 9 blir 15. 5 der. Og så hopper vi over komma, og så skriver vi et tall her. Vi skriver komma sånn. 1 pluss 2 blir 3, pluss 5 blir 8, pluss 8 blir 16. Så vi setter 6-tallet i 16 der, og et 1-tall opp som minnetall. 1 pluss 3 blir 4, 5, 6, 7. Så vi får da til svar 76,51.
vi en strek under det her. Og så setter vi opp 76,51 her. Og der setter vi to streker under den. Sånn. Så skal vi da sjekke om vi har regnet riktig. Ta bort det her først. 32,28 pluss 25,31 pluss 18,92 er lik 76,51. Det går veldig fint her. Til slutt skal vi plusse sammen tre tall, der antall tall foran komma og bak komma er forskjellig. Så vi har da 8, vi setter den inn til der, 0,29 pluss 32,8 pluss 192,325. Ser litt vanskeligere ut det her, ja. Vi starter med det første tallet og skriver det opp. 8,29. Men så ser du at her er det bare ett tall bak komma. Og som jeg har sagt her oppe, så skal jo komma stå under komma. Så jeg setter komma opp der. Og hva står det? Jo, det står komma 8. Så det er bare 8 som skal stå bak komma. Det skal stå på førsteplassen bak komma. Det skal ikke stå der. Det skal stå så nær inntil komma som det står i tallet her oppe. Og foran komma står det 32. Så er det siste tallet her. 192,325. Sett opp komma først. Skriv bak komma. 325. Og foran komma står 192. Ja, får bare unnskyld meg her. Jeg har skrevet litt for små tall i denne ruta, så vi skriver dem litt større. Det blir litt stygt her, jeg er klar over det, men jeg har bare forstørret tallene sånn at de ses litt bedre. Jeg hadde ikke viskelærer akkurat her. Så det skal stå 325 her, og foran komma skal stå 192. Komma skal stå der, ikke der. 192. Og så setter vi en strek under det her, som er så lang at den kommer under det tallet som er lengst bak komma. Og heldigvis for oss så var det den nederste tallet. Sånn, og så pluss der. Og det jeg bruker å gjøre når jeg skal plusse sånne tall, det er at jeg fyller på med nuller der ikke de her tallene må komme her oppe er like mange som den som har mest. Så en null der, og så to nuller der. Fordi 32,8, det er det samme som 32,800. Så er det å plusse sammen. Starter bakerst. 0 pluss 0 pluss 5 blir jo 5. 9 pluss 0 blir 9. Pluss 2 blir 11. Et tall er 11 her. 10 er 11 der oppe. 1 pluss 2 blir 3. Pluss 8 blir 11. Pluss 4 blir 14. 4 her nede. Og så det blir jo 14, så har 4 tallet i 14 der, og 1 tallet i 14 hit opp. 1 pluss 8 blir 9, 10, 11, 12, 13. 3 tallet i 13 hit, husk kommaen. Og 1 tallet i 13 hit opp, altså 10 i 13. 1 pluss 3 blir 4, pluss 9 blir 13. 3 tallet i 13 hit, og 1 tallet hit opp. 1 pluss 1 blir 2. Når vi får til svar, altså 233,415. Sette en strek under her. Vi ser om vi får rett etterpå. Først skriver vi opp tallet som vi fikk til svar her. 233,415. To streker under det.
Ja, ble det her rett da, skal vi se. Det var altså 8,29. 8,29 pluss 32,8 pluss 192,325. Jeg lik. Brukte på pluss, men ikke bry deg om det. Det her er det svaret som vi fikk, og det er korrekt. Så det her er da hvordan du regner med pluss oppstilt da. Og det som følger siden, det er at jeg setter opp noen oppgaver til deg. Og så viser jeg løsningen etterpå. Så får du regne på oppgaven. Og så får du sjekke om du har regnet riktig når oppgaven blir regnet ut. Takk for oppmerksomheten.